Vi skal jo til nord her. Kan jeg få lov til å ha en liten sånn dialekt... oppvisning? Dialektoppvisning. Alt er lov, Kim Rune. Når en heddur det på TV, så må han jo selvfølgelig brife litt med dialekta. Ja. Så jeg tenkte kanskje at... Christian Christensen har en låt som heter... den her som ikke... Kan du lære meg? Jeg blir da jeg i min dialekt. Ja, men jeg skal godta det. Det er innenfor det. Ja, ja, ja. Gæren! Det er klart det her. Altså, da må vi ta... Ole Petter, kan du bli med litt sånt... fjerde del på basstrommet? Du er den typen en lengter og drømmer om. Jeg ser etter svakere sider, men jeg finner ikke noen. Så hvorfor kan jeg ikke elske deg? Blikket får meg til å tvile. Det burde være mulig. Det burde jo være mulig. Ja. Har du... Du, nei, du trenger ikke. Ok, ok. Du har kontroll. Ja. Det tror jeg. Det har jo så slik at jeg har en sånn liten juleturné, og der er det en versjon av «Jeg vet i himmerik er borg». Ok. Altså, nå er det 10 år siden Jan Werner gikk bort. Litt i hans ånd. Og du er litt lik på den versjonen der. Litt på den versjonen der. Litt mer sånn flytende. Ja. Lien, har du feiling? Det hadde blitt kjempefint. Ja, men litt bedre. Det blir så spinnet bort på her. Ja. Jeg vet i himmerik ei skin som sol i klare, der er ikke synder eller sorg, der er ikke gråt og tåre. Men hvis jeg vet ein morgon ren, då dödens natt skall enda. Min lekam av ograv i sten, och evig frid förtjän. Thank you.
Jesu Kristus. En god gammeldags salme, for dere som lurte, salme 882. Ja. Et poeng. Gammel organist, vet du. Gammel organist. Fint, altså. Ta en til.